Hans Lysglimt Johansen, velkommen til deg. Hvem var nattas helt for deg? For meg var det klart at Donald Trump gjorde en kjempejobb. Jeg synes han var fantastisk. Han tok ledelse, han var sterk på de tingene han sterk på. Han var forberedt, og han var presidential, som amerikanerne sier, som så utrolig viktig. Men det aller viktigste selvfølgelig at han der I det hele tatt. Den bragden, at han har kjempet seg helt hit. Mot all den vanvittige motstanden, og så står han der og en helt klart mulig ny president I USA. Tenk om han vinner! Amerikanerne, millioner av amerikanere har ventet på en som Donald Trump, som skulle komme, eksponere løgnene. Nå får han hjelp av Wikileaks, og det en fantastisk hvordan vi ser nå disse løgnene bare rase ned foran øynene på millioner amerikanere. Amerika kommer aldri til å bli det samme. Men, jeg...